Hei. Hei, mor. Hei. Se på deg. Du har blitt så tynn. Du må jo spise. Jeg spiser det, mor. Hei, Madde. Madde? Madeleine, Alexandra, spiller Moinkel. Ja. Nei, det har jeg ikke hørt før. Kom inn. Stig på. Ja. Begynner med, deg da, som trenger det. Ja, takk. Veldig fint hus dere har, det. Hvor lenge har dere bodd her? Vi trives, ja. Sender du surkålen? Ja. Rart med surkål, egentlig, for det jo egentlig ikke surt, enda det heter surkål. Det jo egentlig søtt, hvis man tenker sånn på det. Mm. Så synd med disse gamle mattradisjonene som, går tapt. Ja. Det var veldig hyggelig å, endelig få møte dere, da. Molle har jo snakket så mye fint om dere. Molle? Mm. Hvem er det? Åja, Tom. Tom har, ja, mange i gjengen som, kaller han for Molle, men jeg kaller han for Tom, jeg, altså. Ja, jeg kjenner ingen som heter Tom heller, jeg. Tom Erik. Tom Erik, var det jeg mente. Som, som har sagt masse fint om dere. Så hyggelig. Og du som mette liten ful, velsign vår mat og Gud. Amen. Ja. Vann, vann. Vann, vann. Mor. Halv kopper. Til meg også. Skal du ha varmt vann? Ja. Fikk lyst på det. Bare halv kopp. Mamma, jeg kjeder meg. Jeg kommer til å lese bok. Ja, jeg skjønner det. Men nå har Tom Erik besøket en venninne, ikke sant? Så da venter vi litt. Nei, jeg kan godt lese, jeg, hvis... Dere vil det? Ja. Ja? Ja. Snilt det, da. Nei, det er ikke snilt. Det er bare... Det gjør jeg bare. Yes. Det var mange bøker. Ja, du velger du, da. Jeg vil lese Da David må drepe sønnen sin. Den er i alle tre. Dere får ha god bibelgruppe, da. Ja. Gro Johanne skal pusse tennene rundt halv syv. Mm. Og så husker du å låse. Ja. Moren din hater meg. Mamma hater han ingen. Hæ? Ok, si at vi er sammen da, når du kommer tilbake. Ja, det blir litt rått, tror jeg. Nettopp, hun hater meg. Nei, du, det går ikke an å hate deg. Hæ? Du, alle liker deg. Jeg liker deg. Ok? Ok, hvor mye da? Veldig mye, skal vi se. Gro Johanne? Ja? Sett på litt barne-TV. Ok. Sett på den Jesus-gjengen. Jo, jo, herregud. De har jo dratt uansett. Det gjør det egentlig.
Jeg må gå ned. Takk for en kjempekveld. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!